Jeg vil til Bergen, sang Knudsen og Ludvigsen, og vi skal til Bergen, nærmere bestemt til Jan Eggum. Slik så Jan Eggum ut da han var med I gitarkammeratene på 90-tallet. Og slik så jeg ut da jeg var med I Dolly Deluxe på 80-tallet. Gitarkammeratene, Dolly Deluxe. Gitarkammeratene, Dolly Deluxe. Gitarkammeratene var fire. Det var også noen som mente at Dolly Deluxe var fire, men det var bare de som så dobbelt. Jeg skal møte min popstjerne, Jan Eggum. Velkommen til reisen til popstjernen, Jan Eggum. Takk for det. For ordens skyld, skriver du Jan med H eller Jan uten H? Jeg skriver Jan uten H. Ja, for Jahn Teigen, han skriver Jan med H. Han skriver med H. Ja. Og han har vunnet Grand Prix, og det har ikke du. Nei, men jeg har vært med. Ja, og da ble det tiendeplass. Tror du dette kan ha noe med denne H-en å gjøre? Nei, jeg tror ikke det. I Norge har vi to Janer. En Jan med H, en Jan uten H. Jeg snakker med Jan uten H. Det sårt for deg, det at du mangler denne H-en? Nei, egentlig ikke. Jeg tror ikke det. Det rart, for jeg har nemlig funnet ut at nettopp denne H-en kan gi oss svaret på gåten Jan Eggum. Händel, Haydn, Henrix, Harrison. Fire store komponister, og alle har de det til felles at de har H I navnet. Men Jan Eggum skulle på et tidlig tidspunkt bli frarøvet denne H-en. Jeg ser det tydelig for meg. Jan Eggum føres til døpefonten. Året 1951. Han kald og sårbar, kun pakket inn I et lite tørkle I den ellers så kjølige kirken, og alt som det skal. Men I det presten skal skrive navnet inn I kirkeboken, glemmer han den magiske H-en. Fordi han noen dager tidligere har vært på franskkurs og lært at H-en skal være stum. H-en blir nådeløst utelatt. Det blir den også på den lokale kolonialforretningen, der de samme dag utsolgt for H-melk. Jan Eggum vokser opp med skummet melk og et H-løst liv. Hva synes du? Ah, det var jo veldig trist historie. Du har jo skrevet en del melankolske sanger. Har du også skrevet noen triste sanger? Ja, det har jeg også gjort. Om dette med savn? Om savn? Etter H I navnet? Ja, nei, men jeg har jo en del sanger som går I H-dur da. Og så har jeg jo ikke bare trist og melankolsk, jeg har noen som litt sånn småtrist, litt sånn vemodig, sånn mellomtrist. Det som svenskene kaller melankolsk. Så det var. Ja, melankolsk, det nevnte du I sted. Ja, men melankolsk, det liksom ordspill. Nå vi kommet fram til programmets definitive høydepunkt, der vi skal høre Jan Eggum live. Ok. I et potpourri som jeg skal fremføre. Alle helter hen stå opp I en natt forbi et ensomt mor jeg vil tilbake til lillebror Per har lært å bli glad I kompiser ja de på han igjen na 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 på han I en heksedans na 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 natt Forbi et rykte forteller at alarmen går, hør alarmen, kongestor. Tre en for mye. Tusen takk for at du kom, Jan Eggum.